Hei alle sammen, det er tid for en ny video denne gangen med tommeproduktvideo. Ja. Da kan jeg begynne. Denne er en skumbad fyrenål nopa. Det er en liter. Jeg merket når jeg hadde denne at jeg brukte veldig mye. Jeg føler at siden jeg hadde så mye, så på en måte sløste jeg bort veldig mye. Og den er veldig bra da, så... Men han var ikke sånn. Det var ikke veldig spesiell lukt da, men han var bra. Så han var sånn, han funket, men jeg merket at jeg sløste veldig bort nå. For dette var en liter, og den var til meg i 2 måneder. Nesten, nei, 3 måneder. 3 måneder. Til det er veldig mye, men ja. Så har vi en simple micellar cleansing water. Den var bra, jeg likte den veldig godt. Den var lett å bruke om morgenen, så at jeg kan ta vekk alt fra natten og sånn. Så jeg likte den veldig godt. Men jeg har en del ting jeg må bruke opp før jeg kjøper meg noe nytt, så... Yes! Jeg trodde den var tom. Dette er en Bjørn Aksen... Smoothing Antifreeze på silkefil. Jeg trodde den var tom, men den var jo slitt igjen. Men kan jeg få bruke opp og så bare hive den en gang. Jeg synes den var veldig grei. Han gjorde ikke håret mitt stivt, heldigvis. Og han er veldig bra for smoothing out og få litt sånn skinn i håret. Men ellers så har jeg ikke noe spesielt. Og egentlig så bruker jeg ikke mye ting i håret generelt, så... Men jeg kjøpte den heller ikke, så det var jo greit. Men ja. Det er noe å ta med seg videre i fremtiden. Den er nylig ferdig med. Dette er en Amie Natural Kind Hydrating Daily Moisturizer. Den er faktisk veldig bra. Jeg merker nå i denne vinteren at det er bare veldig tørr, så den hydrerer veldig bra om natten. Så anbefaler denne. Jeg tror jeg har en... Jeg må se om jeg har noen andre sånne... moisturizer, for jeg slipper å kjøpe for øyeblikket. Men ja, den var bra. Og så har vi denne, dette K-Beauty Printed Nose Strip. Denne var bare for gøy. Det gikk jo an å få noen av blackheads ut av den. Men jeg har ikke den å kjøpe den sånn personlig for øyeblikket, men den var bra. Og så en annen ting som jeg nylig har brukt opp, dette er en Sugar Lips Apple Lip Scrub. Jeg brukte siste del, fordi jeg føler jeg ikke bruker så mye på selve leppene. Men jeg føler siste delen, eller egentlig brukte jeg på en måte nesten alt, til fjeset og litt sånn kroppen, i stedet for bare leppene. Selv om det egentlig ikke... Men det er bare at jeg bruker egentlig ikke så ofte det her leppene. De her er leppeproduktene, så det var sånn... Bør ha tenkt på det før. Og så har vi en Beautycon Beauty Glow Serum. Det er den jeg har på meg her. Den er faktisk ganske grei. Jeg synes det var veldig mye, og jeg bruker ikke så ofte. Så jeg har blandet det med en annen krem inn her, så jeg kan, ha det sånn... Hvis jeg skal ha et eller annet sånn, så uten skuldregreier, så kan jeg bare ta det oppå der, så beskinner det. Men ja, sånn at jeg får puffe. Jeg bruker egentlig ikke så mye av den, og jeg prøver liksom å minimere hva jeg har. Da kan jeg... For det var egentlig ikke så mye igjen av den heller, egentlig. Så har vi en annen ting som jeg brukte til, en annen ting enn den egentlig er for. Dette er New Skin Lumi Spa. Jeg føler sånn mange av de her kommer til å bli sånn, jeg nevner at jeg brukte for det annet enn det jeg egentlig var for. Men dette er Lumi Spa Ideal Eye Cream, og den har jeg hatt veldig, veldig lenge. En stund, og jeg føler sånn, jeg bruker egentlig ikke noe øyeprodukt i hele tatt. Så da bare tok jeg og tok det på fjeset, i stedet for. Brukte det som en ansiktskrem, så da blir jeg ferdig med den. Og videre har vi en Eternity Concentrated Fragrance. Jeg brukte ikke sånn tradisjonelt hvordan du egentlig skal gjøre det. Jeg bare tok det på klærne mine, sånn at jeg føler at det holder mer lukt enn det på selve meg. Så jeg føler det var mye bedre på bruk. Men jeg likte de her veldig bra.
Men det er bra for bukti også. Og så har vi noen sånne små sampler. Dette er Versace Dylan Blue. Denne her var... Han var en helt grei. Jeg tror ikke jeg hadde kjøpt den egentlig, for han var sånn... Nei, jeg tror ikke dette er min type. Det er en mer sånn mørk, dyp lukt. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Mens denne er... Den er mer sånn vårlig, sånn mer sånn, dette er, yes I am, bare casual. Den er mer sånn appleaktig lukt, men jeg tror ikke, du ser at jeg har fremdeles litt igjen, men det er bare, jeg kommer aldri til, altså, det kan jeg komme til å bruke det, men jeg, for øyeblikket så kommer jeg ikke til å bruke sånne små ting. Jeg tenkte bare hive det, for jeg har en del parfymer nå som jeg prøver å bruke opp. Så da kan jeg heller bare investere i en større. Dette er en Stardust Body Sculpt. Jeg vet ikke om det fungerer i det hele tatt. Jeg føler det. Selve det tingene som igjen er kanskje bra for pein, men selve hvordan det fungerer, så vet jeg ikke om det fungerer i det hele tatt. Men det var gøy å prøve. Det var interessant. Og så har vi en Insecto Natural Argan Hair Mask. Jeg brukte denne som balsam. Og noen har hårmaske, men for det meste bare balsam. Det har funket veldig, veldig bra. Nå får jeg, nå går jeg nedover med alle de her... For jeg har veldig mye shampoo og balsam, så da er det veldig bra at jeg får brukt jobb. I det siste så har jeg blitt flinkere til å ta body lotion, så nå har jeg greid å endelig bruke opp denne. Den har jeg hatt veldig lenge. Dette er Kåre sin Bergamot Pear Body Milk. Den var veldig bra. Lukten er veldig bra. Den er liksom ikke for sterk. Så nå har jeg en annen som jeg holder på med. Dette er Ritual den holder på med. Så den begynner jeg. Men jeg føler jeg liker mye bedre de som er mer fastere enn de som er mer sånn... Sånn lotion i stedet for sånn body milk eller sånn som er veldig flytende. Har jeg funnet ut. Og så har vi en... Europris Cranberry Scented Candle, og jeg fikk ikke brukt opp hele, fordi jeg, når jeg skulle slukke den en gang, så kom denne greia her. Den kom på siden, sånn at den hele lyset kunne ikke bli helt bra, så da måtte jeg bare ikke ta, jeg kunne ikke ta hele greia, men selve lyset var veldig bra da. Og så har vi et annet lys, eller jeg kan først begynne med denne. Dette er Barbie Havel, som jeg har nevnt en del tidligere. Ja. Jeg liker ikke så mye mer enn det jeg allerede har nevnt. Den er helt grei, ikke sånn den beste, men jeg har en del som... Jeg tror jeg kjøpte en 10-pakning, så det kommer til å være meg en stund. Og jeg tror jeg bruker sånn... jeg starter den en gang i måneden nå, så... Og så har vi en Ritual sin... The Ritual of Ayurveda Rejuvenating Pink Salt Scrub. Denne her var veldig bra. Jeg brukte den, som du ser her. Jeg brukte den sånn en gang i uken her, for jeg føler det var så lite, men det var liksom veldig luksuriøst. Jeg likte den veldig godt. Så annen siste ting igjen, dette er vanille. Du kan se her, denne her er bare, hvis jeg kunne ha brent den ned sånn veldig jevnt, så tror jeg jeg har fått alt, men dette er en veldig bra en, dette er Cedarwood Scented Candle. Jeg har en annen for øyeblikk også som jeg holder på med, men den er faktisk veldig god. Jeg tror jeg skal vaske ut av henne, og så bare kan jeg ha en sånn, bruke den en gang til med en sånn annen sånn, hva heter det? De små t-lysene i stedet for, for det er veldig bra. Og så en siste ting som ikke er relevant til sminke eller noe helt da. Men det er bare noe jeg vil notere til meg selv, for jeg synes den var veldig bra. Dette er en pen. Jeg har egentlig hevet mange penner, men denne her synes jeg var veldig bra. Denne er fra Harriet White Design, og jeg likte den veldig godt. Da... Det er en ting i fremtiden å huske, men det var selve den. Den var sånn veldig fin, fin utseende og veldig bra greie å bruke. Så det er litt sånn, litt av veldig godt.
Jag väljer en dem. Men ja, jag vill gärna nämna den. Åh. Det är så bra, för det är problem som sådana att jag får lite höja upp. Men nu är liksom väldigt, nu är jag som en blacka. Men ja, jag hoppas att du likte den videon. Och så snackar vi snart. Ha det!